Svømmetimen i bassenget er ukas store høydepunkt for Linus. Hver torsdag har klassen hans tid i det nye svømmeanlegget i Porsgrunn. Vi dukker noen ganger, og vi bader med klær en gang og sånt. Linus og klassekammeratene har god tilgang på basseng. Svømmeanlegget ligger like ved skolen. Men slik er det ikke for alle. En spørreundersøkelse NRK har gjennomført viser at 2 av 3 skoler mener tilgangen på basseng begrenser svømmetilbudet. Nesten halvparten av skolene som har svart på undersøkelsen sier at de har over 1 mil reisevei til nærmeste basseng. Alvorlig, mener Svømmeforbundet. Det handler om barns svømmeferdigheter og på sikt også muligheten for å redusere antall drukningsulykker. Det stilles helt like krav til alle barn når det kommer til svømmeundervisning i Norge. Men de har langt fra like muligheter til å lære seg å svømme. Det er antall timer opplæring som gis til elevene, avhengig av om de går på en skole som har basseng på skolen eller rett i nærheten, eller om det er lange avstander til nærmeste basseng. Kunnskapsdepartementet legger ansvaret på kommunene og mener at det er for enkelt å si at det ikke finnes nok basseng. Det finnes veldig, veldig mange basseng, og det finnes andre måter å løse oppgaven på enn å gå i bassengen. I Porsgrunn har de fått det til. Elevene på skolen til Linus har tilgang på basseng gjennom hele skolegangen. Hvis dere blir slitne, så vil vi hente vester, derfor de henger der. Kan du huske det? Årsaken er at skolen gikk sammen om å organisere svømmetilbudet da kommunen bygde nytt svømmeanlegg. Sparke, og så 1, 2, 3. Så ut og sparke. Egne instruktører og effektiv gjennomføring av alt fra skift til opprydding gjør at flere skoleklasser enn tidligere kan bruke bassenget i løpet av en skoledag. Det gir Linus og de andre barna mer tid til å bli trygge i vannet. Det føles ut som å være en sjøstjerne.